God dag. Endelig har vi kommet til øving 6. Vi husker at øving 5 handlet om sammenhengen mellom geometri og algebraiske ligninger. Og vi skal fortsette i samme ånd nå i øving 6, og vi skal også bygge litt på det vi allerede har lært i øving 5. Så her blir det både litt repetisjon, og så går vi også litt videre. Vi starter med de individuelle oppgavene. Så det vi begynner med nå er å formalisere litt. Vi trenger litt formalisme, litt for å ha noe å henge noe en knagg på. Det betyr ikke dermed at det er ekstremt eksamensrelevant, men det er med for å skape en god forståelse og en god dybde i faget. Få litt oversikt, rett og slett. Så vi begynner med å definere hva vi er det vi mener med en algebraisk ligning. Jo, det er en ligning på den formen her, hvor vi har gitt et sett med variabler. x1, x2 til xn, så vi kan ha så mange variabler vi vil. Så har vi da et algebraisk uttrykk på venstre sida, skal vi da være lik et algebraisk uttrykk på høyre sida. Og vi husker i forrige øving at vi lærte om hva et algebraisk uttrykk er for noe. Pluss, gange, dele, minus, potens, kvadratrot og variabler, parametre og konstanter. Det som var ekstremt viktig poeng i forrige øving var at geometriske figurer i planet, i rommet og i høyere dimensjoner kan beskrives som punktene til en løsningsmengde for en algebraisk ligning. Så da må vi spesifisere hva vi mener med den løsningsmengden, hvordan beskriver den. Og et av de store utfordringene her er at den løsningsmengden som regel kan ha uendelig mange løsningspunkter. Og da nytter det ikke å skrive hvert punkt. Så da må vi ha en definisjon som fanger opp alle på en gang. Og det er den velkjente, som vi har gått gjennom flere ganger nå, mengdebegrepet. Så vi har L, som da står for løsning. Og da er det da alle de punktene fra x1 til xn, altså alle verdiene til variablene våre, som oppfyller ligningen som vi nettopp definerte. Og store A og store B er da algebraiske uttrykk som må være like. Dette er en restriksjon som restrikterer alle punktene til en eller annen geometrisk objekt i det koordinatsystemet vi ser på. Så det var formalismen. Nå la oss bare ta en liten sanity check og se om vi har skjønt hva vi mener med denne formalismen. Skriv ned løsningsmengden til de algebraiske ligningene nedenfor. Så la oss se her. Så skal vi trene litt. Så vi har gitt den ligningen x er lik 4. Den er jo rimelig enkel. Det står bare ett punkt. 4. Så la oss skrive opp. Jo, det er mengden sånn her. Løsningsmengden er da lik L. Er da lik alle x? Ja, så det kan være alle tall på tallinja. Restriktert til, eller slik at, som vi bruker å si på det tegnet der, slik at x er lik 4. Enig? Den mengden der, vet vi, er bare ett tall, så vi kan like godt skrive det tallet. 4. Mengden 4. Mengden med tallet 4 i seg. Sånn skal dere fortsette å bruke definisjonen, og hvis dere ikke har en fornuftig løsning, så bare skriv dere det uttrykket som står der. Så det var litt formalisme rundt hva vi mener med en algebraisk ligning og løsningsmengden til den. Nå går vi over til det vi kaller for klassifisering av forskjellige algebraiske ligninger. Ligningen har en eller annen form og farge, og vi har to måter å klassifisere dem på. Og det er da to nøkkelstørrelser. Det første er antall variabler.
Det er rett og slett dimensjon. Så hvis vi ser på eksempel her, så har vi da n variabler, x1, x2 til xn. Så det er litt abstrakt. Da har vi det n-dimensjonale rommet. Hvis n er lik 3, så er vi i det tredimensjonale rommet, og hvis n er lik 2, så er vi i det todimensjonale rommet, altså i planet. Og hvis n er lik 1, så er vi kun langs en linje. Tallinje. Så det er da antall variabler er en svært viktig dimensjon, som sier da hvor mange variabler vi har. I tillegg så har vi graden. Og hva er det vi mener med graden? Jo, det er den høyeste potensen i en eller annen av variablene våre. Så hvis vi for eksempel har en ligning som ser sånn ut, 0 er lik x i annen minus 1. Hva er da graden? Jo, det er 2, for den høyeste potensen her, opphøyd i en av variablene, er 2. Så de to nøkkelstørrelsene er med å klassifisere hvilken type ligning vi har. Hvorfor gjør vi den type klassifisering? Jo, for ofte så er det sånn at hvis du har en gitt dimensjon med et gitt grad, så har vi spesielle måter å finne løsninger på for akkurat den typen. Og jo høyere graden blir, jo vanskeligere blir det, og jo høyere dimensjonen blir, jo vanskeligere blir det. Og vi må endre løsningsmetodikk etter disse to faktorene her. Så her, naturligvis, kommer oppgave om å prøve å klassifisere disse ligningene vi har oppgitt her. Så hvis vi sier her, så har vi i oppgave i. Hvilken dimensjon har den oppgaven her? Jo, den har én variabel, nemlig x. Så det er 5x i annen minus 3 lik 0. Så den har bare én variabel, så lille n er lik 1. Ikke sant? Dimensjon er lik 1, det vil si endimensjonal. Ok? Så det var den ene klassifiseringen. Så kommer den andre. Det var graden. Den kalte vi for K. Da må vi finne den største eksponenten vi har for en av variablene. Vi har bare én, og det er x, og den potensen som er størst er x i annen. Så K er lik 2. Og det er da graden. Så dette her er en endimensjonal andregradsligning. Sånn sier vi det. Dere skal da fortsette på akkurat samme måten. Så har vi kommet fram til et ekstremt viktig punkt når det gjelder ligninger. Hvordan vi transformerer en ligning til en annen ligning som har samme løsningsmengde. Hvorfor er vi interessert i det? Jo, for la oss si at utgangspunktet vårt er at vi har en komplisert ligning med en gitt løsningsmengde. Og vi ønsker jo å finne den løsningsmengden. Det er nettopp det. Det er det samme som å si at vi løser en ligning, er å finne løsningsmengden til ligningen. Hvis vi nå, på en eller annen måte, kan transformere den vanskelige ligningen til en ligning som er litt enklere, så kan det hende at vi kan løse den litt enklere ligningen. Hvis vi har løst den litt enklere ligningen, så har vi samtidig løst den vanskeligere, for de har samme løsningsmengde. Og det er poenget med en transformasjon. Å transformere en ligning inn til en annen ligning hvis løsningsmengde er samme, men vi har en måte å løse den andre ligningen på, som vi ikke hadde med den vi opprinnelig hadde. Så vi definerer nå hva vi mener med en transformasjon, igjen for å formalisere litt. Igjen så vil vi si det at all denne formalismen er til for å skape dybde og forståelse og få et helhetsbilde på hva vi holder på med. Alle ligninger løses ved hjelp av transformasjoner. Okay. Så det er et ekstremt viktig begrep for å skape en helhetslig forståelse for hva vi holder på med. Men som sagt, det er ikke helt eksamensrelevant, så hvis dere synes at dette her er ekstremt abstrakt og vanskelig, så skal man ikke stresse av den grunn. Det gjelder å få det overordnede bildet her.
Så vi antar at vi har en algebraisk ligning, og at vi ønsker å finne løsningsmengden L. Og den har en løsningsmengde. Det har vi allerede definert i to begrepene der. Så kaller vi en transformasjon T. Så den store T er da en transformasjon. Det er det vi prøver å definere her. Er en matematisk operasjon som transformerer uttrykkene A og B inntil to nye algebraiske uttrykk. A-merket og B-merket, si. Slik at løsningsmengden er den samme. Så håpet er jo her da, at de nye algebraiske uttrykkene er enklere enn de vi startet med. Kanskje vi har en metode å løse akkurat dem på. Har vi sett noe som ligner på dette? Øving 5. Vi translaterte ligninger. Vi roterte dem. Og så vi at ved å gjøre det, så fikk vi ting på litt enklere form. Ikke sant? Utgangspunktet var en skrå ellipse som ikke var i origo. Hvordan skulle vi beskrive den ligningen? Så beskriv det objektet. Jo, det vi gjorde var å gjøre transformasjoner. Først så forflyttet vi den, og så roterte vi den. Det er akkurat det samme. Så vi har faktisk sett transformasjonen her. Og transformasjoner kan være massevis av. Det kan være mange transformasjoner. Vi kan legge til, vi kan trekke fra, vi kan gange med noe, vi kan dele med noe. Vi kan bruke aspekter rundt de algebraiske operasjonene i tillegg. Så, vi har gitt den ligningen her. 4x i annen minus 100 er lik 0. Og det vi skal gjøre er at vi skal løse en ligning her ved hjelp av transformasjoner. Vi skal transformere ligningen steg for steg, slik at vi har fått til slutt en ligning som bare skriver ut rett nesten. Hva er det løsningsmengden faktisk er? Så la oss starte her. Vi skriver 4x i annen minus 100 er lik 0. Og måten vi skriver disse transformasjonene på er gjerne enten med en liten tekst, eller med en sånn stor strek her. Okay? Det er måten vi skriver det på. Så bak den streken forteller vi hva slags transformasjon vi bruker. Hva er det første transformasjonen dere vil gjøre? Jo, hva med å sette 100 over på andre siden? Hvilken transformasjon må vi bruke da? Jo, vi må summere 100 på høyre og venstre side. Okay? Da får vi to nye algebraiske uttrykk på høyre og venstre side, som er ekvivalent, har en ekvivalent samme løsningsmengde som den mengden vi, som den vi har, ligningen vi har startet med. Så vi sier da gjerne pluss 100. Ok? Så det er transformasjonen. Summer 100 på venstre og høyre side. Så når vi sier det at ja, vi flytter over, så er det egentlig en transformasjon som skjer, og vi summerer 100 på begge sider. Hvis vi summerer 100 her, så blir minus 100 går mot 100, så det blir 0. Så da får vi 4x her i annen. Og så har vi summert 100 på høyre sida, og da får vi 100, for det var 0. Så dette er da resultatet av transformasjon. Og når vi gjør en sånn transformasjon, så har vi et lite tegn imellom, et logisk tegn som vi hadde introdusert i første øving, nemlig det vi kaller for implikasjon. Dette her er en tosidig implikasjon, så den sier at den er ekvivalent. Den logiske implikasjonen går begge veier. Den ene medfører den ene, den andre medfører den andre. Og det at disse to er ekvivalent, betyr at løsningsmengden er den samme. Disse to ligningene har samme løsningsmengde. Ok, har vi oppnådd noe nå? Har vi fått en ligning som er enklere enn den vi startet med? Ikke så mye, men litt rann. Fordi nå begynner vi å nærme oss noe hvor vi kan ta kvadratrot av begge på høyre og venstre side. Så det neste operasjon blir kanskje å fjerne det totallet. Nei, det firetallet der. Hvilken transformasjon må vi bruke for å fjerne det firetallet der? Jo. Hva med å dele med 4? Hvis vi deler med 4, så blir det 1. Og da har vi fjernet det tallet. Da har vi isolert x'en på en side. Og husker vi det eksempelet vi hadde litt tidligere,
Der x var lik 4, det var jo enkelt å løse, var det ikke? Det var allerede en løsning, 4. Og det er akkurat det samme vi prøver her. Vi prøver å transformere ligningen til et punkt hvor det nesten er umiddelbart kan se hva løsningen er. Så nå skal dere fortsette å spesifisere hvilke transformasjoner dere har. Til slutt så har dere kommet til et punkt hvor dere har nesten dere har løsningen skrevet opp rett frem. Og da er det bare å skrive opp løsningsmengden. Av og til så er det sånn da, at når vi tar en transformasjon, så kan den transformasjonen få en ligning som kanskje har litt flere løsninger enn den ligningen du hadde i utgangspunktet. Da må vi teste litt for å se om vi fikk plutselig mange løsninger ved en transformasjon. Noen av dem er faktiske løsninger, men andre er kanskje ikke løsninger. Det skjer for eksempel når vi skal kvadrere noe, når vi tar noe i annen. Så hvis du har en irrasjonal ligning, en ligning med kvadratrot, og du må fjerne den kvadratrota, så må du ta det i annen. Men hva skjer når du tar noe i annen? Jo, det som er negativt blir pluss. Så det kan hende at du, her, det som skjer da, at du får litt ekstra. Sant? I det du kvadrerer noe, så er det både minus og pluss kan være løsning. Ikke sant? X i annen lik 4, da er løsningen både 2 og minus 2. Men det er ikke sikkert at minus 2 var en løsning i den opprinnelige ligningen som hadde kvadrater til disse. Og da må du teste om det faktisk er en løsning eller ikke. Så det skal vi gjøre akkurat her. Her ser dere det, at vi har en ligning med kvadratrot. Kalles en såkalt irrasjonell ligning. Og for å komme oss videre her, så må vi bruke en spesiell transformasjon, nemlig den som du opphøyer annen med. For når vi opphøyer en kvadratrot i annen, så forsvinner kvadratrota. Så første steg her er følger. Vi har kvadratrota av x minus 1 er lik 3 minus x. Og så skriver vi transformasjon er noe opphøyd i annen. Så vi tar og kvadrerer høyre og venstre side. Hva får vi? Jo. Da får vi kvadratrot av x minus 1 opphøyd i annen er lik 3 minus x opphøyd i annen. Ok? Hvorfor gjorde vi dette? Jo, for vi ønsker ikke å ha kvadratrøtter. Kvadratrøtter er vanskelig, det vet vi. Det er vanskelig å finne spesifikke kvadratrøtter. Det har vi allerede vært innom. Så vi ønsker å fjerne kvadratrøtter. Og da, enkel måte å gjøre det på, er å ta den inverse operasjonen, nemlig det å kvadrere. Altså ta opphøyd i annen. Da forsvinner kvadratrøtter, hvis dere fortsetter her nå, for det vet dere. Kvadratrot, opphøyd i annen, null ut hverandre, og vi havner igjen med x minus 1. Så neste steg her nå skal dere fortsette. Men det som har skjedd, er at når vi har tatt den opphøyd i annen transformasjonen, så har vi plutselig sagt at vi har fått en større løsningsmengde. Det er flere mulige løsninger her. Både de positive, men også de negative. Da må vi, når vi har løst den ligningen her, så får vi kanskje flere løsninger, og da må vi sjekke om en eller to eller alle løsningene faktisk er løsninger av den opprinnelige ligningen. Så vi må teste. Så da har jeg allerede svart på den siste spørsmålet der. Så kommer vi over til et ekstremt viktig punkt i matematikk som sådan. Det vi kaller for lineære ligninger. Vi har sett dem massevis allerede. Det er ligninger på formen y er lik ax pluss b, hvor a ikke er lik 0. For da har vi bare en konstant. Men nå setter vi det inn i en sammenheng. Vi kaller den type ligninger for lineære. La oss klassifisere den litt. Vi har hvor mange variabler? Jo, vi har to. Så det er en todimensjonal ligning. Hva er graden? Høyeste potens. Hva er høyeste potens i y? 1. Hva er høyeste potens i x? 1. Så dette her er en todimensjonal
førstegradsligning. Og disse kalles en lineær ligning. En lineær ligning har en ekstremt viktig tolkning. Det er en linje. Det er derfor vi kaller det for lineær. Det er en linje i XY-koordinatsystemet. Så du har en eller annen linje her. Så det er spørsmålet, hva står A-en for, og hva står B-en for? Hva er det den geometriske tolkningen bak parametrene A og B? Vi husker at vi hadde en ellipse i forrige, da hadde vi også A og B, men da var det ikke samme tolkning bak parametrene. Da var det lille halvakse og store halvakse, husker dere. Nå er det andre tolkninger bak hva disse parametrene her er. Og dette her har dere nødt til å lære. Så A er det vi kaller for stigningstallet. Så hvis du går en enhet til høyre her, hvor høyt går du opp? Jo, du går A-enheten opp. Så den forteller rett og slett stigningen på linja. Så dette her er oppadgående, den jeg tegner her. Det betyr at A er positiv. Hvis den hadde gått andre veien, så hadde stigningstallet vært negativt. Hvis den hadde vært helt flatt, hvis den hadde vært horisontal linje, hva slags stigningstall har den da? For en enhet bort, så går vi 0 enheter opp, altså stigningstallet 0. Hvis vi har en vertikal linje da, hva er stigningstallet da? Uendelig. Så. Vi antar at vi har to ligninger, og disse her er lineære. Y er lik minus 2x pluss 6, og y er lik 3x minus 4. Nå skal dere tolke disse ligningene her i samme ånd som det gjør. Vi skal si hva stigningstallet er, og vi skal si hvilke punktlinjer skjærer y-aksen. Ja, jeg glemte å si her da, at B-en her er skjæringspunktet til y-aksen. Så hvis du har en linje her, så var stigningstallet A, og det punktet der, hvor du skjærer y-aksen, det er B, høyden. Høyden der er B, så y-verdien er B. Og det ser dere, for hvis dere setter x lik 0, så får du y lik b. Så det er høyden. Den kan både være negativ og positiv. Her igjen, i den tilfellet jeg har tegnet her, så er b negativ. Så det dere skal gjøre, er at dere skal ta de to linjene her. Dere skal tegne dem opp. Bruk gjerne GeoGebra, eller gjør det for hånd. Dere skal tegne dem opp, og her ser dere, her står det minus 2, så den er negativ. Så jeg bare, nå bare tegner, den er minus 2, og hvis x er 0, så er det 6. Så her er 6, høyden er 6, og den er minus 2, litt sånn som her en plass. Ok? Dere skal gjøre det nøyaktig. Jeg gjør det kjapt i hevet nå. Så tar vi den andre, den er pluss 3x. Den skjer i punktet 4 her nede, for det står minus 4, og den er litt brattere. Ok? Fordi at den har en raskere stigning, 3x, i stedet for 2. Ok? Vi skal finne skjæringspunktet, så vi skal finne det punktet der, både ved hjelp av GeoGebra og ved regning. Så da har dere nødt til å sette opp hva er det som er spesielt med akkurat det punktet. Kan det være at begge ligningene er oppfylt samtidig? Dette har ikke vært borti. Så her er det repetisjon. Vi går ikke alltid fremover. Så vi skal finne skjæringspunkter ved regning. Deretter så skal vi finne nullpunktene, det er da hvor vi krysser x-aksen. Og igjen da, så handler det om å gjøre det, vi kan gjøre det ved hjelp av GeoGebra, men vi kan også gjøre det ved hjelp av regning. Så har vi to teorispørsmål her, som dere skal få fundere på. Spørsmålet er,
hvor mange ganger kan en lineær ligning krysse x-aksen? Altså hvor ofte kan en linje krysse x-aksen? En gang, to gang, tre gang? Svaret er kanskje åpenbart, men vi vil at dere skal reflektere over det. Er det sånn at det er mulig at en linje ikke skjærer x-aksen? Uten å hinte. Da ønsker vi å vite i hvilken situasjon er det kanskje det kan forekomme. Vi har allerede sett at vi har tegnet opp to linjer i ett samme koordinatsystem. Hvis du har et helt sett med ligninger, du har ikke bare én, men du har to, du har tre, du har fem, du har ti, du har hundre, du kan ha en million ligninger. Det finnes kjemiske prosesser, for eksempel, hvor du har enormt mange ligninger. Og alle må løses samtidig. Du ønsker å finne, for eksempel i kjemi, så kan du kalle det at vi ønsker å finne likevektspunktet, når ting er likt. Det er det samme som å si at du finner det ene punktet hvor alle linjene krysser. For her er det vi kaller for lineære ligningssystem, altså kun ligninger beskrevet i første grad. Vi har ikke noe x i a-en, eller x i tredje, eller x i femte, vi har kun bare x-a og y-a. Så vi kan ha en drøss med ligninger, og hva vil det bety? Jo, det betyr i prinsippet at vi har en drøss med linjer i planet, akkurat i dette tilfellet her, for vi har bare to variabler her, det er x og y. Så dette her er en todimensjonal førstegradsligning med n ligninger. Så hva vil det si? Jo, hvis du har, la oss si at n er lik 5 nå da. Hva vil det si? Jo, det vil si at du har fem linjer kryssende her en plass. Og de linjene har nødt til å treffe hverandre i ett og samme punktet. Hvis ikke, så er det ingen løsning. Det er det et lineært ligningssystem vil bety. Så vi har gitt dere to lineære ligninger. Og så legger vi til en ligning til. Først skal vi løse den der. Dette her er igjen to linjer i plan en plass. Nå tar jeg bare vilt de to ligningene her. Dere skal finne krysspunktet. Dere skal finne når de to er like. Så dere må skrive dem om på linjeform. Skriv dem om. Skriv om. Slik at begge ligningene y er lik et eller annet, og y er lik et eller annet. Ok? Så dere må skrive dem om, dere må transformere dem slik at de er på den lineære formen. Altså y er lik ax pluss b. Når dere har det, så vet dere at de krysser, da er de lik. Så da kan dere sette y-ene like hverandre og løse med hensyn på x. Dette har vi gjort før i øving 5. Så det som er viktig her er å transformere ligningene først, slik at du får dem på den rette formen. Når vi har gjort det, så legger vi på enda en ligning. Så vi har plutselig tre ligninger som skal være oppfylt. Vi setter y lik x, og igjen så må dere tegne opp den linja, og den er allerede på linjær form, for den er da på formen y lik ax pluss b, hvor a lik 1 og b lik 0. Tegn det gjerne opp i GeoGebra, alle tre linjene. Sjekk om de krysser i ett og samme punkt. Hvis de ikke krysser i ett og samme punkt, så har ikke dette ligningssystemet en løsning. For alle disse tre ligningene skal være oppfylt samtidig, og da er det akkurat det punktet hvor alle tre linjene krysser. Og det er ikke alltid det skjer. Så dere skal da konkludere hvorvidt dette ligningssystemet her har en løsning eller ikke. Og uten å hinte, yes. Da har vi kommet til gruppeoppgaver. Og forrige gruppeoppgave var tung. Det vet vi. Men det er ekstremt viktig, folkens, at dere tar dere tida
til å kikke på løsningsforslaget. Og prøv å forstå de to viktigste emnene vi ønskte å fortelle dere. Nummer én. Har du en geometrisk figur, så kan du beskrive den ved hjelp av ligninger. Nummer to. Det boiler down to algebra. Så det koker ned til algebra. Husker dere det? Så det var komplisert, ja, men når vi først vi skjønte det overordnet av det vi gjorde, vi translaterte, vi roterte, men til syvende og siste var det egentlig bare bruk av første kvadratsetning, andre kvadratsetning, det var ta kvadrat av en kvadratrot, det var algebra. Og det er der som er vanskelig, ikke sant? Så vi må bare trene på algebra, slik at vi blir bedre. Sitt den algebraen, så slipp dere å stresse for det at dere ser et litt ekkelt uttrykk, og kan heller fokusere på forståelsen av hva du holder på med. Så vi ønsker like mye at dere blir kjempegode i algebra, men også at dere skjønner og kan å lese matematikk i en kontekst, i en setting. Og det er det disse gruppeoppgavene har som oppgave å lære dere. Dagens tema er ABC-formelen. Jeg håper at alle sammen har hørt om ABC-formelen. Det er en utrolig kjent formel. Og vi skal i denne gruppeoppgaven her gå inn i sømmene på ABC-formelen og rett og slett gå et... Først kan la oss nå se da, hva ABC-formelen ser ut. Her er den. Så vi har en ligning. Og la oss klassifisere den først. Det er bare en variabel, det er x. Så vi har en endimensjonal ligning. Og det som er forskjellen nå, er at det oppe i de a-en her, er da høyeste eksponent. Så dette her er en andregradsligning. Så graden er 2, og dimensjonen er 1. Så vi har en endimensjonal andregradsligning. Og for endimensjonale andregradsligninger har vi en eksplisitt formel, der vi kan bare skrive opp løsningen rett opp. Er ikke det herlig? Da trenger vi egentlig ikke å tenke, bare få den på den formen, så kan vi plotte opp løsningen der og da. Vi trenger ikke gjøre mer transformasjoner. Så vi har ax i a-en pluss bx pluss c, og legg merke til at vi bruker parametre for å fange opp alle på den formen. Det er jo hensikten til parametrene her, sant? Variabelen er x, men vi har tre parametre. Tre koeffisienter. Ja, egentlig to da også c, som en konstant. Da er det gitt ved den såkalte ABC-formelen, hvor vi har da to løsninger, så løsningsmengden består av to tall. Og så ser vi at det har den litt kompliserte formelen der, hvor vi har minus b, minus kvadratet av b i a, minus 4ac, delt på 2a, og så har vi enten, og eneste forskjell mellom de to uttrykkene her, er den minusen der og den plussen der. Så det er en viss symmetri her. Og det stemmer jo, for vi gjenkjenner disse ligningene her, som en parabel, og det har vi sett. Så spørsmålet her er, hvor i alle dager kommer de formlene derifra? Vi kjenner til den geometriske situasjonen. Den ser sånn her ut. Det er en parabel. Vi har allerede vært innom det, i stor grad. Husker dere det? Og vi regnet ut i de to punktene der. Men de punktene vi regnet ut i øving 5 og sånn, det var av en litt enklere natur enn den litt generelle ax i a pluss bx pluss c. Så det var faktisk enkelt for oss. Nå har vi en formel for samme hvor den parabelen er hen i planet. Den kan da finne, hva er det den formelen finner? Ja, han finner nullpunktene her. Kryssningspunktene med x-aksen. Så spørsmålet blir, hvor i alle dager kommer de formlene ifra? Hva er logikken bak dem? Det er det vi ønsker å svare på den gruppeoppgaven her. Så det vi kommer til å gjøre nå er å ta et lite historisk sus for å forstå dybden i spørsmålet. Og det tok faktisk menneskeheten
ganske så mange år å komme fram til den generelle løsningen av den ligningen her. Over 1000. Så vi går faktisk tilbake igjen til 400 before Christ, altså 400 år før Kristus. Det var da babylonerne. Og babylonerne, de hadde ikke algebra i hele tatt. Det var ikke x-a, det var ikke y-a. Men de hadde en problemstilling. Hvis du eide et areal, et rektangulært areal, så var man ofte enig om at omkretsen skal være så stor, den skal være så stor, og arealet skal være gitt. Sant? Så du får et visst areal, og du får en viss omkrets. Hvor store må da siden være? Så vi definerte variablene x og y, som nå er det vi da, med vår algebraiske kunnskap. Vi da definerer dette her algebraisk med en gang. Vi har et areal. Vi har et areal, og vi har halve omkretsen. Og hvorfor akkurat halve omkretsen, hvorfor ikke hele omkretsen? Jo, for hvis du har halve omkretsen, så har du også hele omkretsen, ikke sant? For x pluss y, det er bare halvparten av hele omkretsen av av rektangelet. Men hvis du kjenner halve, så kjenner du også hele, bare ganger med to, sant? Og hvorfor det var sånn? Jo, det var fordi at babylonerne tenkte sånn. Og hvorfor vet vi dette her? For de skrev det ned på sånne skripter. Så det står skrevet. Så dette her er riktig historisk. Det var halve omkretsen de regnet ut, og ikke hele. Så de antar nå at vi kjenner både omkretsen og arealet. Spørsmålet var hva skal siden være? Og dem kalte vi x og y. Det vi vet er at halve omkretsen, det er jo da den der, pluss den der. Det er halve omkretsen. For da har vi gått halvparten rundt rektanglene. Så x pluss y må da være lik o halve. Og legg merke til at vi har en liten h ved o-en for å påpeke at det er halve. Så vi får den ligningen her. Som er da ligningen hvor siden x pluss y blir da lik halve omkretsen. Arealet, det vet vi er ganske enkelt, det er å gange dem i lag med hverandre. Så det er x, y lik arealet. Okay. Så da spør vi, hvilke variabler har dette problemet her? Og hvilke parametre har det? For vi ønsker at dere skal kunne skille mellom hva er en variabel og hva er en parameter. Ekstremt viktige begreper som kommer til å dukke hjemsøke dere, for å si det sånn, i massevis av fag videre i studiene deres. Så det å forstå forskjellen mellom parameter og variabel er veldig viktig. Så her har vi nok en gang et spørsmål om dette. Hva er variabler her, og hva er parametre? Og husk da, hva er ukjent, og hva er ikke ukjent? Hva har du gitt, og hva må du bestemme? Det er svaret på spørsmålet. Nå ønsker vi at dere kan vise at de to ligningene her, det er to ligninger og to variabler. Så du kan substituere inn for den ene variabelen inn i den andre. Så det vi skal gjøre er at vi skal bruke x, y er lik a for å redusere eller for å transformere den første ligningen inn i en ny ligning som er enklere. Så her er, bruk ligning 133, det er da den ligningen der, x, y lik a, til å substituere inn for y inn i ligning 132, som er den omkretsligningen, slik at vi får en ligning kun med x, som er på den formen der. Så her skal dere da begynne. Dere vet at a er lik x ganger y. Vel, bare for å nevne det, babylonerne hadde ikke negative tall. Så her kan vi ikke, her er det helt greit å dele. Så vi kan da dele med x. Så vi transformerer den der ved å dele på x. Ja, der skrev vi deletegnet, så det er greit.
Vi deler på x. Da får vi ax er like y. Nå er kluet å ta ax delt på y. Da kan vi da sette inn her for y a delt på x. Og så kan dere transformere den litt, og så får dere den formen vi ber om. Nemlig den formen her. Så dette er klassisk visatt-oppgave. Start med det dere har, nemlig to ligninger. Skriv den ene, bruk den ene ligningen til å skrive den ene variabelen som, som et uttrykk av den andre. Sett så inn, eller substituer inn for y, og transformer ligningen slik at du har den på den formen der. Så spør vi da, bare for å sjekke om dere er med på konteksten her. Vil y oppfylle samme type ligning? Kan du bytte ut x med y her, og så er det samtidig oppfylt? Uten å hinte. Utrolig interessant, så skrev da babylonerne hadde da en måte å løse den ligningen som vi hadde her. Altså denne ligningen. Dette var det babylonerne kom fram til, og så skulle de da finne disse sidene våre. Og nå er det jo en av sidene bare. Utrolig nok, så skrev de ned løsningsmetodikken sin på en skript. Men det var jo ikke matematikk, det var bare en prosedyre for hvordan du skulle gjøre det. Så her er prosedyren. Og dette her er jo noe som faktisk står på, på et sånn papyrusskript etter denne. Så første steg, ta halvparten av omkretsen, av den halve omkretsen, OH. Så det skal stå OH her. En liten forglemmelse. Kvadrer resultatet. Det betyr å ta det opp i idealen. Trekk ifra arealet. Så du skal trekke ifra minusa. Finn den positive kvadratroten. Og dette hadde de en metode for de hadde tabeller med kvadrat. De kunne liksom sjekke inn i en tabell hvor de fant den nærmeste kvadratrota da. Så de kunne regne ut kvadratrota. Så da regner de ut kvadratrota. Adder resultatet fra steg 1 og steg 4 sammen, og da har du funnet x. Fantastisk. Hvordan de kom fram til dette her? Ingen aning, for de hadde ikke algebra som verktøy. Men dette stemmer. Og det stemmer på den måten at vi ønsker at dere skal bruke den oppskriften som står her nå. Så nå må dere tolke det som står her, tolke de her, og skrive opp løsninger for ligningen. Så her har vi faktisk nok til å vi som babylonerne skal kunne klare dette. De klarte det for 400 år før Kristus. Da må vi klare det nå. Han var smart på den tiden der også. Så vi bruker oppskriften til babylonerne, og så skriver vi opp, får vi opp en løsning for x, og da er det kun den positive vi er interessert i, for de hadde ikke negative. Deretter så ser vi det, at dette her er jo en andregradsligning. Så den kan løses ved hjelp av ABC-formelen. For det vet vi nå, 1400 år etterpå eller noe sånt. Nei, 2004, massevis av år etterpå. 400 år etterpå. Så vi har en måte å løse dette her på uten å bruke algoritmer som babylonerne hadde. Så vi ønsker da at du skal bruke ABC-formelen for å regne ut den positive løsningen. Så sett inn i ABC-formelen, og her er oppgaven da å identifisere hva er A, hva er B og hva er C. Sant? Dette her er manipulasjon av variabler og parametre, så dere er nødt til å ha tunga rett i munnen for å vite hva er A, hva er B og hva er C. Sett så rett inn i formelen, sant? Hvis dere gjør det, så skal dere få akkurat samme svar som det babylonerne fikk for 400 år siden. Så, så svaret på oppgave C og D, er det samme? Hvis dere får noe, to forskjellige ting, dere får det gærent.
Så tar vi et hopp fram i tid, helt fram til 1637, og det er da etter Kristus. Da kommer René Descartes, og han har vi også nevnt i kompendiumet, for han var viktig. Hva var det han gjorde? Jo, han introduserte den moderne geometrien med hjelp av koordinatsystemet. Og det, vi har jo ikke understrekt dette egentlig nok, hvor viktig koordinatsystemet er, ikke sant? Det er det som setter oss i stand til å koble geometriske figurer med algebra, ikke sant? Det var koordinatsystemet. Og det var først da vi virkelig fikk grep på hvordan vi skulle løse andregradsligninger generelt. Altså via ABC-formelen. Så vi skal nå prøve å gjenskape den moderne utledningen av ABC-formelen. Hvor kommer den ifra? Og hvorfor er det logisk at den må være slik den er? Så vi starter med å se på et konkret eksempel. Eksempel. Anta at vi har følgende ligning. 0 er lik 2x i an pluss 4x minus 6. Og vi skal finne ut hvilke verdier er det som oppfyller denne ligningen her. Det første han vil ha gjort er å tegne opp en graf. Så René Descartes vil ha tegnet opp en graf hvor y er lik 2x i an pluss 4x minus 6. Da vet vi at nullpunktene er akkurat løsningen av denne ligningen her. Dette her kommer jo fra geometrien. Så da, når du tegner opp der, så får du jo den figuren her, og den kjenner dere igjen, sant? Og det er akkurat det vi skal gjøre. Dette er den parabelen igjen, atter en gang. Og det vi skal finne er det punktet her, og det punktet her. Og selvfølgelig, nå ser vi jo hva verdiene er, men det er ikke poenget nå. Poenget nå er å klare det ved hjelp av regning. For nå er det ikke like lett som det var i øving 5. For da kunne vi bare enkelt ta kvadratrota på høyre og venstre side, og så fikk vi svaret ut. Men det går ikke her. Og da er spørsmålet, hva er problemet? Det er ikke sikkert dere ser det. Men den grafen her, ser dere, den er ikke symmetrisk rundt y-aksen. Ser dere det? Den er litt for skjøvet. Ah, hva var det de sa nå? Sa ikke ordet for skjøvet? Nettopp. Det er akkurat det som er forskjellen. Denne parabelen her har blitt forskjøvet litt rann. Ser dere det? Vi hadde sist gang, så gikk y-aksen akkurat midt imellom. Og da var det enkelt å løse ligninga. Men nå er det ikke så enkelt. Har vi et verktøy som kan hjelpe oss her, hva med å translatere koordinatsystemet. Og nå ser dere kanskje hvorfor vi hadde litt stress på det. For det å translatere koordinatsystemet setter oss inn i en annen setting. Sant? Så hvis vi nå klarer å transformere det koordinatsystemet her slik at det kommer akkurat her, ikke sant? Så ser vi det at da får vi y-aks, da vil grafen være symmetrisk rundt y-aksen. Da er det enkelt, for da kan vi ta kvadratrota av høyre og venstre side av ligningen. Og det er den enkle observasjonen som Descartes gjorde. Han hadde en enkel løsning på ligningen dersom det var symmetrisk rundt y-aksen. Og det eneste han gjør er å translatere koordinatsystemet, akkurat slik at du får den situasjonen. Det er vakker matematikk, folkens. Så, her er ideen. Translater koordinatsystemet horisontalt til et nytt x-merket, y-merket koordinatsystem, slik at grafen er symmetrisk rundt y-aksen. For da har vi et enkelt uttrykk for løsningen. Finn et uttrykk for grafen i de nye koordinatene, og finn nullpunktene i det nye koordinatsystemet. Så vi må finne et uttrykk for den nye grafen, gitt i den, eller samme grafen, men i det nye koordinatsystemet. Og så regner vi ut løsningen, nullpunktene. Og det er enkelt i det translaterte koordinatsystemet. Når vi har da funnet dem i det translaterte koordinatsystemet, så translaterer vi tilbake igjen. Så oversett løsningen til de opprinnelige x- og y-koordinatene. Og da har vi funnet løsningen. Så dette her er en transformasjon fra et koordinatsystem til et annet et, hvor det er lettere å finne en løsning, så regner vi ut den løsningen, og så transformerer vi tilbake igjen.
Det är logiken. Så här ser dere att det är akkurat det vi har gjort. Det röda här nu är då det translaterade koordinatsystemet. Vi har flyttat koordinatsystemet lite till vänster här, slik att den samma figuren nu är då symmetrisk runt y-axeln. Ja, vad är då sammanhängen mellan gamla och nya koordinater? Det har vi varit borti för. Och här är det. Jo, y-axeln, alltså y-koordinaten, gör vi ingenting med, ser dere. Ser dere att det gamla, det nya koordinatsystemet har är sammanfallande med det gamla längs x-axeln. Så vi har inte gjort någon translation uppover eller nedover. Med andra ord, y-koordinaten är uändrad. Det vi däremot har gjort är att vi har gått ett steg till vänster, ett steg tillbaka, slik att vi fick akkurat kom akkurat på mitt emellan. Slik att den blir symmetrisk. Och därför drar vi från minus 1 här. Och lägg märke till att nu skriver vi x som ett uttryck av x-märket och inte omvänt. För nu önskar vi att finna ligningar i märket systemet. Så, uppgave. Genomför steg 2 i Descartes uppskrift och visa att ligningen för grafen är gitt vid y-märket är lik 2x märket i an minus 8. Och det är då uttryckt i x-märket koordinatsystemen. Så. Det som är då är att här ser dere att här är den blå grafen är gitt sån med xy-koordinatsystemen. Men i det röda koordinatsystemet så är det så här. Y-märket är lik 2x-märket i an minus 8. Ser du att denna ligningen där är lättare än den? Är enklare form? Det är samma figuren, det är bara enda vi gjort det att flytta koordinatsystemet. Vi har inte rört på figuren här. Ser du att denna ligningen är enklare? Varför det? Vi har inte den 4x:en där som är lite nastig. Den är borta. Och det är nettopp det som gör att den är symmetrisk runt y-axeln. För när du tar något i an så blir det symmetrisk. Men tar du det där och x-ledet där så är det inte symmetrisk längre. Så den här är på en symmetrisk form. Och symmetri i matematik, det älskar vi. Så det dere ska göra är att ta den ligningen här. Så utgångspunkten deres här är följande ting. Y är lik x i an plus 4x ja, det ska vara 2x här ser jag. Sätter en liten fel. 2x i an plus 4x minus 6. Så här ska det stå 2. Vi ska ta och rätta upp det. Och där ska det stå 2. Så det var en liten fel där. Beklagar för det. Så ska det stå 2x i an plus 4x minus 6. Okej. Okay. Det var då parabeln i xy-koordinatsystemet. Och nu vi ska då översätta till märketsystemet. Så må vi bruka de två ligningarna där och sätta rätt in här. Så y är lik y-märket, så då kan vi bara skriva y-märket här. Men x är lik x-märket minus 1 för att vi flyttar oss ett steg mot vänster. Så då får vi 2x minus 1 då i an plus 4x minus 1 minus 6. Och resten är algebra. Första kvadratsättning, pilmetoden, samla likeled, bam. Så är det där. Okej. Nu var logiken över, nu var det bara algebran igen. Väl, när dere har den nya ligningen här nu, dere har alltså y-märket är likt
2x merket i a-en minus 8. Så ber vi om dere, finn nullpunktene nå da. Og nå er det enkelt. For nullpunktene nå betyr å sette y merket lik 0. Da setter du 0 er lik 2x merket i a-en minus 8. Ja, denne ligningen er enkel å løse. Flytt 8 på andre siden, ta kvadratrot på begge siden, vapp, så har du løsningen. Her trenger vi ikke bruke ABC-formel. Denne ligningen er på en veldig enkel formel. Veldig enkel form. Det er kun å ta kvadratrot. Bare husk å flytte 8-tallet først på ene siden. Så da har dere funnet en løsning. Så hvis dere gjør det rett her, så finner dere at x merket er lik 2, eller x merket er lik minus 2. Beklager for at x-en ser ut som en alfa, men sånn der. Så hvis dere gjør det rett på oppgave f, så får dere at x merket er lik 2 eller minus 2. Og jeg vil bare påpeke at hvis dere ser her nå, hvis dere ser på det røde koordinatsystemet, så er det 1, 2 som treffer den blåe på det røde. Og så er det 1, 2 som treffer den blåe på det røde. Så det stemmer også i forhold til intuisjon og geometrien her. Det neste vi skal gjøre, er å da bruke Descartes tredje og siste steg for å komme oss tilbake igjen til XY-koordinatsystemet. Og nå, det vi da ønsker da, er å ta den løsningen her og transformere den tilbake igjen til at vi har X er lik et eller annet, eller X er lik et eller annet. Altså, vi bruker bare den transformasjonen tilbake igjen. Så her er jo transformasjonen, så da må dere snu om på den transformasjonsligningen der, slik at dere kommer dere hjem igjen til det gamle og opprinnelige systemet. Og da skal dere få riktig svar til slutt. Som er x, ja, som er da x er lik minus 3, eller x er lik 1 vel. Ja. Og der ser dere det, at hvis dere ser på det, hvis dere ser på den opprinnelige situasjonen, så ser dere at den krysser i 1 og krysser i minus 3. Og da har vi brukt Descartes metode. Veldig komplisert. Men vi havnet hjem. Eneste vi gjorde, ja, det var ikke så komplisert, det eneste vi gjorde var å flytte koordinatsystemet, regne ut løsningen der, og så flytte det tilbake igjen. Så dette var altså Descartes metode, og fra den metoden her, han må regne med at han gjorde det et par hundre ganger, så han fikk denne metodikken her inn i blodet. Hva tror dere han gjorde da? Jo, i stedet for å regne 101 ganger, så tar han og regner ut den generelle. Så da sier han bare det, at jeg har en eller annen parabel her. Jeg vet ikke hvor den er. Ingen aning. Altså, kan være hvor som helst. Nå tegner jeg den i midten, det var faktisk litt dumt. For det var jo enkelt. Så hvis vi tegner, la oss si at du har en eller annen parabel her, sånn, som ikke er i midten. Sant? Og den parabelen her har ikke noen spesielle konstanter på seg. Den her er skrevet så ved hjelp av y, er lik a, x i a-en, pluss b, x, pluss c. Så det representerer en generell en. Oppgaven deres er nå, og gjør akkurat det samme som vi har gjort på alle deloppgavene før, nemlig forskyv koordinatsystemet, slik at vi får et koordinatsystem som gjør at grafen blir symmetrisk om y-aksen, løs ligningen der, og transformer oss tilbake igjen til det gamle systemet etterpå. Akkurat samme metodikk, bare generelt. Så da må vi, i stedet for å regne med tall, så må vi regne med parametrene A, B og C. Selvfølgelig litt vanskeligere algebra, men samme ideen. Et veldig viktig hint. Jeg følger. Tok jeg med hintet? Nei.
Så da skal jeg ta hintet her. Det er et hint her, det ser dere. Det er en fotnote der, fotnote 4. Det betyr at det er et hint. Og det hintet er som følger. Hvis dere translaterer koordinatsystemet, så vil sammenhengen mellom de gamle og de nye koordinatene være på følgende form. X er lik x merket minus b over 2a. Og y vil være y merket som før, for det er kun langs, det er kun langs x-aksen at vi forflytter oss. Vi trenger ikke forflytte oss opp og ned. Så bare en kort om logikken bak det. Hvis dere står her, så akkurat det punktet der, er jo da det punktet hvor vi har lyst til å flytte, ikke sant? Det er hit vi ønsker å flytte y-aksen. Så vi ønsker å flytte det akkurat den lengden der. Det er så langt vi ønsker å flytte den, sant? Det er så langt vi ønsker å flytte koordinatsystemet slik at det blir symmetrisk. Så spørsmålet er, hvor lang er den avstanden der? Den avstanden der er b delt på 2a. Okay? Og det kan vi enkelt finne ut ved å velge to punkter her. Det punktet der, for eksempel, og det punktet der. Vi velger bare to x-verdier som er like langt ifra hverandre. Ikke sant? Og så deler vi dem på to. Da er vi midt imellom. Enig? Så hvis dere gjør det, det kan dere gjøre hvis dere vil. Dere kan ta to punkter på samme høyde. Så bare ta og velge en y. Da kan dere dele på to, så finner dere lengden, og da finner dere den til å bli b over 2a. Så det er derfor, det er da den lengden vi forflytter oss fra. Derfor har dere den transformasjonen der. Og den transformasjonen der har dere nå nødt til å putte inn her. Y er lik ax pluss bx pluss c i a'en der. Nå må dere putte inn y og y-merket, det er enkelt. Så må dere putte inn x-merket minus 2a, minus b over 2a, innenfor x-ene her. Og så er det bare algebra igjen. Da er det bare å følge akkurat samme metodikk som vi gjorde for det eksempelet, bare med a, b og c. Jeg ler av bordet hver gang. Ha det bra.